mich ab. Han gikk til angrep på personalet. Spesielt i juletider så var han veldig aggressiv. Han døde ikke av skuddene dine, Thomas. Han har sittet på Ila siden du tok han i 2009. Gjennom min årelange spesialisering som psykiater, så blir jeg trent til og opplært til at sånne mennesker som han ikke finnes. Han skal ikke finnes. Han er manifestasjonen av rein og skjær ondskap. Jeg skjønner bare ikke hvordan han velger ut ofrene sine. Her. Får du døpe han? Nei, de er ikke så forbannet medier. Du er jo vest faen i det med. Jeg kan love deg at det blir trollpooling i kveld.